Så der, ja. Nå klokka tre, og jeg har valgt å være inne på kontoret mitt i dag, fordi det pøsregner ute, og det er skikkelig deilig, men jeg har ikke tenkt å sitte under en paraply og streame, så her er jeg på plass. Så ja, jeg håper du har det bra. Jeg sitter liksom og småprater litt, mens jeg venter på at du skal komme på, da. Og så er det koselig å se ansiktene dukker opp. Rett og slett, og så skal jeg se om jeg klarer å få med meg kommentarene i dag. Jeg vet ikke det, men jeg skal gjøre et forsøk i hvert fall. Men det er godt å se den ene etter den andre komme på. Jeg ser sånne små sånne bobler øverst på skjermen hvor jeg ser det ene ansiktet etter det andre. Så det er koselig å se dere. Som sagt, jeg streamer inne i dag. Det er en regneværsdag ute, så da... Og det er egentlig så deilig at det kommer litt regn, fordi at det har vært, ja, det har vært tørt, og det er mye pollen i lufta og mye greier, så det, lufta blir jo mye friskere da. Så det er klart at, og jeg så på værmeldingen i går, så så jeg at det er veldig bra opp i nord, og det gleder mitt, ja, jeg kan jo ikke kalle at jeg har et nordnorsk hjerte, men jeg har et hjerte for Nord-Norge. Det gleder meg i hvert fall veldig at det er veldig fint over større deler av landet. Vi trenger en god sommer nå, alle sammen. Vi trenger det på alle vis. Muligheten til å være ute og så videre. Sånn. Så, jeg ser dere dukker opp. Jeg ser flere ansikter. Og så her, ja, morgen du, sier Id. Ja, det er ikke morgen nå, Id. Jeg har gått ut på dagen nå. Jeg har vært på møte i dag, jeg har faktisk vært opprekt på ny begynnelse i dag, og storkoset meg sammen med menighetsfamilien. Det er ikke så ofte jeg får lov å være hjemme, og det har vært stor stas. Så her skal vi se her. Mette, så koselig. Yeah. Jeg prøver å se på den andre skjermen ved siden av meg, og da vet jeg litt sånn innimellom, men altså, går jeg glipp av det, så kommer jeg til å svare etterpå uansett. Jeg tenkte jeg hopper rett i de tankene jeg har for tida. Du skulle vært på ny begynnelse. Der var en utrolig bra preken. Men jeg skal jo ikke preke. Jeg tenkte jeg bare skulle snakke litt på plakaten. Så pleier jeg gjerne å gi en eller annen liten sånn, et lite spor om hva det er jeg skal snakke om. Og ikke sant? Jeg skrev livestream fra livet. Og så tenker jeg liksom på dette her med egentlig hvor mye egentlig nå som blir filmet av alt vi holder på med. Det filmes, kan du si, hvis du er ute og går tur i en eller annen by eller et eller annet, så ser du en eller annen selfie-stang, noen filmer seg selv med ditt, og noen filmer seg selv med datt, og... Og det er liksom, det er veldig vanlig da, at det er en eller annen som har en eller annen sending. Og kan du si, når barna våre gjør ting, så filmes det. Når barnebarna gjør ting, så skal det filmes. Og når det er en eller annen konsert eller et eller annet møte man er på, så er man ivrig til at man skal dele det med hele verden da. At se hvor jeg er en. Se der ja. Hei Kristine. Ja, det kanskje det bør komme litt regn fra himmelen, ja. Mm-hmm. Den var dyp. Men i hvert fall dette med at vi alltid liksom, vi ønsker å fange øyeblikket. Da. Vi ønsker å fange dem, og ønsker å bevare dem, ønsker å ha dem så lenge som mulig. Og vi er veldig sånn, for vår egen del, så ikke liksom, før så var det kanskje greit å ta et bilde, mens nå er det mer sånn, flere av oss i hvert fall, da. Vi er veldig glad i å filme det som skjer. Stadig, hvis jeg er et eller annet sted hvor det er noe som foregår, så ser jeg liksom denne mobilen er oppe, og så ser du liksom denne typiske at det liksom sånn, de filmer, ikke sant? Filmer det som skjer, og skal fortelle hele verden hva de er opptatt av, hva de får lov å være med på, og så videre. Sånn. Og det er jo egentlig litt ordentlig, da. Men kan det hende at vi eksponerer oss litt for mye innimellom? Kan det være at ikke alltid så trenger vi å filme absolutt alt? Det har noe med oss, hvis du ser verden gjennom en linse, lever du egentlig livet da? Altså lever du livet reelt hvis du
konstant, istedenfor bare å sitte og nyte en konsert, for eksempel, da. Bare nyte musikken og bare lukke øya og ta det inn. Og legge fra seg mobilen hjemme, legge fra seg mobilen i bilen eller i veska eller hvor nå enn. Og bare nyte og bare være til stede i øyeblikket. Som sagt, vi ønsker å fange øyeblikket, men da, jeg tror vi mister noe i samme slengen, da, egentlig. Livestream fra livet. Ja, det er jo ikke så mye av livet mitt du ser når jeg sitter på kontoret mitt, da. Altså, mye av det jeg gjør her inne, det får ikke du noe inntrykk av likevel. Du kan kanskje se, jeg har bøker bak her, og jeg har bilder, og jeg har ting og tang. Og... Men du får ikke noe inntrykk av mitt liv for det. Jeg kunne jo virkelig brukt dette mediet her sånn, da, til å skape en illusjon. For det er faktisk fullt mulig å skape en illusjon av det perfekte liv, den perfekte hverdag, at man alltid har alt på stell, at man er sånn, jeg tenkte på hva jeg tenkte på, at jeg tenkte kanskje, hei Irene, jeg tenkte på det at jeg, kanskje en dag bare skulle, sånn som jeg streamer på onsdag klokka 10, kanskje jeg liksom bare skulle komme, bare sette meg ned foran kamera, bustete og si, usminka og kanskje liksom, si, i pysjen. Hadde det vært nødvendig? Nei, jeg viser jo nok respekt for dere at jeg i hvert fall prøver så noglunde å få flyttet på de hårstrå jeg har oppe her, da, så ikke du skal være mer opptatt av sveisen min enn det jeg forteller. Men livestream fra Livia. Jeg tenker liksom på dette her, tenk på Bibelens tid. Tenk om det hadde vært mobiltelefoner, sånn som vi har nå, hvor vi kunne streame alt som skjedde. Tenk om du hadde hatt, tenk om vi kunne streame når de delte Rødehavet. Det må ha vært tøft, det. Og da med selfie-stang, her går jeg tørrskodd. Gjennom Rødehavet. Vi har akkurat kommet igjennom. og så selfie sammen med Moses og gutta. Lage signatur i sanda eller et eller annet sånt. Tenk om vi kunne vært, hatt livestream ifra alle plagene i Egypt da, før de gikk ut av Egypt. Ikke sant? Oi, se, nå kommer alle gresshoppene. Og liksom en nyhetsreportasje direkte fra vår egen streamsending, livesending, av vannet som ble til blod. Og, jeg er godt de ikke hadde det den gangen, tenker jeg. Det hadde vært mye. Tenk deg senere da, ikke sant? Når Jesus er ute og går på vannet. Alle sammen inn i båten og bare, å, hvor er mobilen? Dette må vi filme og streame og bare... Fortelle hele verden at det er en mann som går på vannet her ute. Livesending fra absolutt alt vi opplever. Jeg er jo litt sånn da, når jeg leser Bibel. Eller ikke bare litt, jeg er veldig sånn når jeg leser Bibel. Så er jeg veldig sånn at jeg snurrer film, heter det. Nå tror jeg tunga mi går i krøll, altså. Jeg snurrer film. Og når jeg snurrer film, så betyr det at jeg ser jo da for meg, ikke gjennom en kameralinse, men gjennom min linse av fantasi, så ser jeg for meg hvordan det måtte ha vært å være til stede når tenk deg det bryllupet. Hvis det bryllupet hadde vært nå, så hadde det vært mange som hadde hatt med seg mobiltelefoner og filmet og laget selfie med seg og Jesus og meg og Peter og sammen, liksom, sammen med Maria og sammen med alle disse her som var der og kanskje filmet når Jesus danset med barna. Og så var dette her utrolig vanvittige med det at dette miraklet da, der ikke bare litt vann blir gjort til vin, men faktisk flere hundre liter med vann blir gjort til vin. Tenk å kunne hatt bildemateriell av det. Det er litt sånn fri fantasi her, men det er egentlig litt sånn ironisk at
dagens mennesker, da, kanskje ikke alle, da, men mesteparten av samfunnet i dag, det foregår gjennom en eller annen linse. Du har Snapchat, ikke sant, hvor de filmer seg selv i noen få sekunder, og det er liksom bare plutselig bare sånn, det er sånn, jeg synes jo det er merkelig, for jeg får ikke hverken historie før eller historie etter, jeg får bare noen sekunders glimt inn i en hverdag som jeg må liksom tykke og tyde og tolke, hva er dette for noe? Jeg synes det var veldig koselig å få Snapchat av barnebarna, selvfølgelig, og få glimt av det, men jeg liksom, det er sånn som jeg lengter etter å beholde, da, fordi at alle disse øyeblikkene jeg har lyst til å se om igjen, om igjen, om igjen, om igjen. Men vi er i en hverdag, og sånn som det står for eksempel i at, hei Fredruven, og Else, Det står noe litt sånn, som før så synes man hadde at det var litt sånn merkelig, så står det at når Jesus kommer tilbake da, når Jesus, for at han skal komme tilbake, han har jo reist opp til himmelen, og han kommer tilbake, og vi vet ikke når, og du kan prøve å regne ut til du blir blå i ansiktet, men det er kun, den hemmeligheten den er godt bevart, vi kan ikke regne ut når han kommer, men vi skal være klare for at han kommer. Men det står det at når han kommer, så står det at da skal hvert øye se ham. Og jeg er sikker på i århundrer, og vel så det, så hadde jeg tenkt, hvordan er det mulig at alle skal kunne se ham samtidig? Hvordan skal en hel verden kunne se når Jesus kommer tilbake og setter sine føtter på Oljeberget? Det er jo... Bare for noen år siden så var jo ikke det teknisk mulig. Men Bibelen forteller det da. Tror du at Gud visste at vi skulle sitte med hvert vårt kamera hele gjengen? Du kan jo få ta kamera på klokka di til og med, vet du. Ikke sant? Nesten alle har en eller annen form for duppedings i dag. Til og med små barn. Altså, det er fullt mulig å streame Jesu gjenkomst live over hele verden. På noen sekunder. Tenk deg hvordan det vil bli. Alle nyhetsoppslag og alle sånne der, hvor det er da live-opptak av de vanvittige tingene som kommer til å skje. Kommer vi til å tro på det? Det lurer jeg på. Vi har filmmateriell, vi har bildemateriell, vi har dokumentasjon på så mye ting i historien, men allikevel så vil vi ikke tro på det. Allikevel så tenker vi det er manipulert, det er endret på, det er juks, det er fake news. Og ja, vi lever i en verden hvor det er ekstremt mye fake news. Kommer folk til å tro det når Jesus kommer igjen og setter føttene sine på Oljeberget? Kommer de til å tro at det er fake news? Kommer de til å tro det i det hele tatt? At det faktisk er han som kommer? Det lurer jeg på. Det er sånn. Dette med å oppfatte verden gjennom en linse er veldig skremmende på mange måter. Ikke sant? Sånn som nå jeg prater inn her, ikke sant? Og jeg ser jo noen små bobler på toppen her, hvor jeg ser dere. Men allikevel, altså det er jo bare et bilde av dere som jeg har på vennelista. Da. De andre som er innpå, de ser jeg ikke i det hele tatt. Og det å på en måte prate til deg uten å kunne se ansiktet ditt, uten å kunne se mimikken din, jeg kan lese en kommentar etterpå, men det å ikke kunne ha ansikt-ansiktskontakt, ikke kunne være der fysisk, det er... Jeg tror ikke noen av disse duppedingsene kan erstatte det å være fysisk til stede på noe som helst vis. Det er en dårlig erstatning. Det er kanskje litt feil å ta det opp sånn egentlig, men jeg vet hvordan det er. Jeg var på tur i Israel, for ikke så, ja, det begynner å bli litt tid siden nå da. Og der hadde jeg med meg en utrolig herlig kar, han og kona, og han er kjempeflink til å filme, og kjempeflink til å snakke inn på kamera, og han sendte sendinger hele tiden, og jeg er så glad for at han gjorde det, og at jeg slapp.
Men så var det på et tidspunkt her som vi var ute på Genesaretsjøen, hvor vi var ute på båten til han ene som var der, og det var en sånn utrolig musikk, det var en sånn himmelsk lovsang, det var så vakkert at jeg måtte bare sette meg ned, for jeg kjente jeg ble helt gelé i knærne, og jeg kjente dette, liksom det føltes nesten som himmelen var på båten. Og så åpner jeg øya, og der ser jeg jo da denne kjære broren vår som filmer. Og så tenkte jeg, hvordan klarer du å filme når himmelen er så til stede? Og jeg er veldig glad han gjorde det, altså. Ikke misforstå. Men jeg så mange andre der, som var mer opptatt enn han da, av å filme dette som foregikk, filme musikken, så mye at de gikk, jeg tror noen av dem da, gikk glipp av dette enorme nærværet av Gud. Det er så fort gjort at vi går glipp av det som er ekte, det som er rett rundt oss. Når vi glemmer å legge fra oss alle disse tingene vi har rundt oss. Hva er det jeg egentlig prøver å si med det her? Det er tomt prat, jeg vet ikke. Jeg tenker, disse tingene som vi leser om i Bibelen da, av forskjellige, alt mulig rart, helt ifra skapelsen og hele veien opp. Jeg er så glad at det var øyenvitner som skrev ned det de så, som tok vare på historiene og fortalte dem videre muntlig. Jeg er så glad for at de lærte seg å beholde øyeblikket og gi dem videre til sine barn og sine barn igjen og sine barn igjen og sine barn igjen. Og at det har blitt nedskrivet for ettertida. Jeg er så glad for at det ikke var mulig å filme alle disse utrolige miraklene, alle disse, tenk å ha vært oppe på Karmel, ikke sant, når Guds, når alle Baal-profetene ble drept, og Guds ild falt, og tenk om alt dette her skulle vært filmet. Det har blitt forsøkt å lage film av det, men du, det, jeg tror det mye blir veldig uvirkelig for oss. Fordi at, jeg husker jeg så en film en gang som heter, det er mange av dere har helt sikkert sett den, The Passion of Christ, om korsfestelsen. Og det var en film. Jeg vet at det var en film. Men jeg var faktisk på kino og så den. Og jeg gråt. Og jeg gråt, og jeg gråt. Det var bare så forferdelig å se gjennom en filmatisert linse alle de grusomme tingene som ble gjort imot Jesus utifra hva vi kan, utifra både det historiske og arkeologiske funn, og i forhold til nedtegnelser og forhold til alt mulig rart, så vet vi utifra historien at det var faktisk enda verre enn det jeg så på det filmlærettet. Og jeg gråt, og jeg gråt, og jeg gråt, og jeg synes det var så forferdelig å se det filmatiserte grusomhetene som de var nødt til, selvfølgelig, altså hvis de hadde, jeg tror hvis de hadde på en måte klart å filme det sånn som det virkelig var, så tror jeg det må ha blitt kategorisert som en skrekkfilm, altså. Rett og slett. Helt forferdelig. Men i hvert fall, jeg var nå på denne her, og som jeg sagt, jeg gråt. Og så sier den mannen min, han sier, du, ikke gråt, da. Det er noe bare film da, Solfrid. Og så tenkte jeg, nei. Nei. Ja, jeg skjønte det var filmatisert, men jeg forsto virkeligheten av hva de egentlig, hva Jesus måtte gjennomgå for hver og en av oss, hvor ille det var, og det at det ikke engang filmlærerette kunne klare å framstille egentlig hvordan det var. Og jeg er så glad det ikke var noen der med selfie-stang som filmet seg og korsfestelsen. Den der stangen, liksom, ja, her er jeg nå da, ute sammen med Jesus, jeg er, henger han, og han ser ikke ut som et menneske, men det går til seier. Altså, men kanskje det hadde vært fint hvis det hadde vært filmet, kanskje, tror du noen hadde trodd det likevel? Hadde de trodd det om de hadde vært der og filmet det? Vi vet ikke lenger hva som er sannhet, fordi det spres så utrolig mye løgner gjennom linsa, gjennom disse mediene som er. Det er så mye konspirasjonsteorier,
Det er så mye filmmateriell, det er så mye ting som er klippet og limt, og folk blir fremstilt på helt feil måter. Teknologien er så enorm nå at du kan ta bare, noen kunne tatt bilde fra denne skjermen her av mitt ansikt, og plassert på en eller annen som gjorde grusomme ting, og ingen ville nesten kunne se forskjell, og de ville trodde at det var jeg som hadde gjort det. Kanskje nesten det hadde vært bevismateriell i en rettssak. Tenk at teknologien er blitt sånn. Man kan faktisk ikke stole på det man ser en gang. Men man sier, jeg tror ikke før jeg får se det. Men når du ser det, vil du da tro det? Står noe i Bibelen om det, ikke sant? At om du så hadde fått tegn og under og mirakel, om så Jesus selv hadde vært hos dem, så ville de, altså uansett hva de gjør, så vil de bare ikke tro. Med bevisene rett foran nesa, så vil de bare ikke tro. Men tro handler ikke om egentlig det du faktisk ser. Tro handler om blind tillit. Det er noe som skapes, og tro, den type tro som handler om at vi tror på Bibelen, vi tror på Jesus, vi tror på disse tingene, det er en tro som blir gitt som en gave, og så må man ta den imot da. Hvis du har alle fakta, så er det ikke tro. Hvis du har alle forskjellige ting på plass, og du liksom kan resonere deg frem til noen ting, og du kan liksom logisk tenke deg frem at sånn skulle det vært, og sånn burde det være, og vi har jo filmmateriell på det, det er ikke tro. Hvis det er salig av de som tror uten å se. Så ja, vi skal være takknemlige, tror jeg, for at vi faktisk har disse duppedingsene våre. I disse virustider så har det vært en skatt. Det har vært en skatt og faktisk, for de som har vært nødt til å sitte hjemme, de har faktisk kunnet samtale med de har hatt rundt seg. De har kunnet fått tilgang på både undervisning og møter, og de har kunnet vært med i forskjellige settinger, altså ikke bare innenfor kristne kretser, men sånn utover det, så har jo verden har gått sin gang allikevel. Jeg tenker på, hadde vi ikke hatt alle disse tingene, hvordan hadde det da gått? Hadde vi fått sånne tilstander som vi bare leser om i historiebøkene? Mye mulig det. Absolutt mye mulig. Ja. Live. Du har jo sånne action-kameraer, og nå vet du, så du kan filme alt du holder på med. Du kan filme i det du setter ut for en slalombakke, du kan filme i det du er ute i storm, du kan filme. Og det er jo spennende da. Men du kan ikke leve livet ditt gjennom ruta med å se alle andre mennesker. Du må på en måte våge å strekke deg ut etter å finne ut hva er sannhet, hva er virkelig, hva er ekte vare, hva er det reelle, og kan du si, live, ja, i dag hadde jeg mulighet, det er det Tor Øystein, ja. I dag hadde jeg muligheten til å se mennesker i levende livet, live, fysisk til stede. Og det å kunne være så tett på mennesker, jeg tror det er viktig. Det er veldig mange mennesker som uavhengig av viruser, uavhengig av alt mulig, de lever sitt liv bak et tastatur, bak en linse, bak et eller annet, og de har ikke på en måte kontakt med den virkelige verden i det hele tatt. Det finnes så mange, jeg burde ikke snakke om det kanskje, men det er en sann, det finnes så mange mobbere der ute, så mange som sitter bak sitt tastatur, bak sin linse, som sitter og kaster ut og spyr ut så mye søppel uten å få konsekvenser for det, som de aldri hadde tørt å si til et menneske ansikt til ansikt. Som de aldri hadde tørt, for eksempel folk som uttaler seg om meg da, kan jo jeg ta det, for jeg er jo der, tør de ta det med meg, personlig, ansikt til ansikt? Eller kanskje det er best de la være. Kanskje det er bedre om de bare gjemmer seg bak det der tastaturet. Rett og slett. Jeg er ikke så helt sikker på om jeg hadde syntes det hadde vært så veldig ordentlig, om jeg hadde møtt dem hele tiden. Men vi lever våre liv. Vi tar bilder av alt. Vi legger det ut på Facebook, på Instagram, på Twitter, på Snapchat, en del på TikTok. Hva blir det neste? Vi kan jo nesten ikke uttale disse ordene engang.
Det faktisk tilstander hvor politi eller brandvesen får ikke gjort jobben sin, fordi det så mange som reiser dit for å ta bilder og for å filme ulykker, branner, katastrofer. Enkelte ganger så det folk ute med droner for å filme det som foregår, sånn at redningsmannskapet ikke får komme inn. Har vi blitt helt gale hele gjengen? Rett og slett. Og så sitter du der og tenker, ja, Solfrid, hvorfor streamer du da? Ja, veldig godt spørsmål. Hvorfor gjør jeg det egentlig? Jeg gjør det fordi det sitter mennesker der ute som ikke gir seg til kjenne, som følger med, som kanskje ikke har mulighet til å komme på et møte, eller har mulighet til å kanskje ikke tør å tro engang, kanskje ikke tør å tenke at de kan faktisk ha noe med Gud å gjøre. Det er mennesker som sitter der ute som, finner håp, finner trøst, finner formaning, finner alt dette greiene her sånn, som på en måte, dette skal ikke være at jeg preker til deg. Det skal være bare at jeg tenker litt høyt, og forsøker å utfordre deg også til å tenke litt. Ikke se livet gjennom en dataskjerm. Gå ut og lev. Ikke se på en måte bare alle ting gjennom andre menneskers linser. Og kan du si, hvis du heller slutter med å se på meg og begynner å leve livet, så burde det være en god konsekvens. Men selvfølgelig, jeg synes jo det koselig at du sitter der, at du prater og i det hele tatt. Og det liksom, jeg må bare kikke på denne her ved siden her. Det er noen som er innom da, og titter og kommenterer. Og 15 kommentarer, ja, jeg har litt å lese på etterpå. Jeg har snakket litt om dette her med, tenk om vi hadde kunnet filme alt det som skjedde i Bibelen. Du trenger ikke det, men du trenger det når du leser Bibelen din, så les den med litt fantasi. Sett bilder på. Se for deg hvordan det må ha vært. Når de kom drassende med denne her dama som var gripe i ekteskapsbrud, den dro ut og bare slanga i bakken foran Jesus, så støvføyka sto. Som om hun var et eller annet dyr som de hadde finnet i et eller annet sted, et eller annet slakt. Vet ikke hvor påkledd du var en gang, uansett hva du ville ikke rekke, for de hadde tatt deg på fersk gjerning. Dro deg ut slanga foran Jesus til spott og spe. Totalt respektløst, fullstendig, som om vi ikke hadde verdi som mennesker i det hele tatt, rett foran Jesu føtter. Det var vel det beste stedet de kunne kaste av i det store og det hele, for hvis hun hadde blitt kastet foran noen av de religiøse, så hadde det blitt steinet på flekken. De var klare til å ødelegge. Tenk om, se det for deg. Støyen, bråket. Du har kanskje protestert, du har kanskje grinig, du har kanskje gitt opp. Og så det øyeblikket liksom, hvor Jesus bare nailer fullstendig. Han sier, den som er uten synd, kast den første steinen. Det er sånn, hvis du hører godt etter, så kan du nesten høre stemmen hans. Den som er uten synd, kast den første steinen. Og så kan jeg tenke meg, det er stillhet. Stillhet og stillhet, og der står presteskapet, der står alle klare, de som er ute etter å ta steinen, den her dama. Og så er det stille antageligvis, det er sånn jeg ser det for meg. Og så hører du bare den ene etter den andre steinen som bare faller til bakken. Og subbende skritt i det, de bare rygger stille unna. Og forsvinner alle sammen. Til og med disiplene forsvant, for det står at Jesus var alene med. Og det øyeblikket der, hvor sikkert hele atmosfæren bare gnistret. Hvor Gud selv, Jesus, Gud selv, ser ned på denne dama. Ikke nedlatende, men han møter blikket hennes, og hun ser opp i et blikk som er rent.
Og så spør han liksom, kvinne, har ingen fordømt deg? Det er som du kan høre nesten stemmen i sånn ekko, som bare klinger gjennom århundrene og årtusenere. Har ingen fordømt deg? Og så sier hun, nei, ingen, for det var jo ikke noen vittner. Og så sier han, heller ikke jeg fordømmer deg. Og bare å stoppe i de øyeblikka uten kamera, uten streaming, uten noe som helst, og bare være til stede midt i denne faktiske historien, og se for sitt indre øye hva som egentlig skjedde. Og når du da ser det, og ser, det står ikke noe om hvor hun gikk hen etterpå, det står ikke noe om det, men hun gikk derifra fri, fordi at Jesus ikke fordømte. Det er nesten så jeg kan se for meg fortsettelse på historien. Man skal jo ikke legge noe til skriften, men det er nesten så jeg ser for meg hvordan Jesus passer på at hun får litt rundt seg, og så hun ikke er naken og bar, og får tilbake verdigheten sin. Og at hun får lov til å kanskje sette seg ned og tenke over hva som har skjedd. Jeg vet ikke. Det står at de var alene igjen, så det var vel ingen vitner da. Men kan vi leve livet sånn? Kan vi se på Jesus og det vi leser i Bibelen på den måten? Ikke bare som religiøse skrifter til å slå folk i huet med, til å holde mennesker nede med. Men kan vi snurre film? Kan vi ha livesending hver eneste gang vi leser noe i Bibelen? Eller hører at Bibelen blir lest for oss? Jeg leste i dag, før i dag når jeg prekte, så snakket jeg om Peter, og at de var ute i båten, og de hadde ikke fått noe fisk. Og Jesus han sier at de skal kaste garnet på andre siden, og de tingene. Og da, når jeg snakker om det, så er det som om jeg kjenner fiskelukta i båten. Dersom jeg hører lydene når de drar i garnet, når det er plutselig fullt av fisk. Dersom du hører lydene av føtter som tramper frem og tilbake, det de prøver å få fotfeste. Dersom liksom, det der med å faktisk på en måte putte seg selv inn i det vi leser, som jeg beskriver så utrolig spesielt, og bare være der, og se seg rundt, og oppleve, og faktisk bli kjent med hva det egentlig står, og hva det egentlig handler om. Det er livestream det, fra livet. Livestream fra livet til Peter. Livestream fra livet til Johannes. Livestream fra de som satt på stranda. Livestream fra den lille gutten med nistepakka. Jeg skulle ønske jeg kunne tatt deg med i sånn direkte sending innimellom. Bare ta deg med inn i Bibelen og la deg få lov å se deg rundt. Se, hva ser du? Hva hører du? Hva er det som er rundt deg? Og la disse bibelhistoriene ikke bare være historier, men være sannheter av ting som faktisk har skjedd, og som fortsatt skjer, og som fortsatt kommer til å skje videre, der hvor Jesus kommer og griper inn i menneskeliv. Ja, nei, nå har jeg snakket i over 30 minutter. Rett og slett bare om livestream. Det er godt å være midt i livet. Live. Det er godt å være her hvor vi er nå. Ikke et halvt år frem i tid. Ikke leve i fortiden. Ikke leve i det som kunne vært, skulle vært. Men faktisk og fysisk leve det livet der hvor vi er akkurat nå. Jeg tror det at hvis vi kan det, så tror jeg kanskje folk får mer kontakt med oss. Jeg ser på livestreamen her, ser jeg at mamma er innom, og hallo mamma. Det er så artig med mamma som er innom og fresh, og bare er på nett og ordner og styrer. Veldig ordentlig. Men hvor vil jeg med det her?
Jeg tror det viktig at vi innimellom legger fra oss alle duppedingser. Når du på et møte, om du på en konsert, om du leker med ungene dine, om du ute i en båt, legg fra deg duppedingsen og opplev selv. Ikke vær så opptatt av å skal flashe det for alle rundt deg, hva du holder på med. Men vær litt opptatt for å flashe det til Jesus. Han har linsa seg på oss den hver tid. Betyr det at jeg imot duppedingser? Å nei da, jeg tar bilder av det meste selv. Jeg prøver. Men jeg tenker enkelte ganger så tror jeg kanskje det hadde vært bedre om jeg lot det være. Så ja, jeg skulle ønske jeg kunne ha filmet når vi har vært på reiser og har hatt møter og filmet de der helbredelsene og det som foregår. Jeg skulle ønske at jeg kunne ha filmet de glade ansiktene, lykketårene, overrasket blikk. Jeg skulle ønske jeg kunne ha filmet det når mennesker merker at de blir satt fri fra ting og tang. Jeg skulle ønske jeg kunne hatt linsa helt oppi. Men det hadde ikke blitt det samme. For da... Nei, det hadde ikke blitt det samme. Rett og slett. Så du får bare tro meg på mitt ord. Rett og slett, disse tingene, de skjer. Og alle de tingene som står i Bibelen, det skjer. Og fortsatt. Ja. Nei, jeg tenker jeg skal avslutte. Sendinga. Rett og slett. Tanken min med dette her er jo det at du skal oppleve oppmuntring, formaning og trøst. Jeg håper du får noe ut av det. Jeg håper at det kan på en måte gi deg noen glimt i hverdagen og sette i gang noen tankeprosesser. Jeg håper at du ikke løper rundt og sier når Solfrid har forbudt oss å bruke kamera. Det har jeg absolutt ikke gjort. Men jeg har lyst til bare å oppmuntre deg i hvert fall, om jeg kan, at når du leser Bibelen, så gå inn i historien og vær der. Ikke bare kost forbi, men la det bli levende, det som er der, sånn at det virkelig griper hjertet ditt. Da. Fullstendig. Hvis jeg ser riktig nå, så synes jeg kanskje... Nei, jeg er ikke sikker. Jeg tror kanskje Per-Erik er på skjermen, og hvis du er der, så vil jeg bare passe på å gratulere deg med dagen, rett og slett. For det, han sa at han ikke skulle se på i dag, men fordi at han skulle feire bursdagen sin. Men jeg skulle bare passe på det samtidig. Og dere andre som har bursdag, jeg kan ikke ta alle bursdagshilsninger. Men nå... Og jeg har jo skravlet og pratet langt over tiden min, og du har vært kjempetålmodig. Nå skal jeg stikke bort på den nyåpne pizzaslappa her borte, og så skal jeg fore både datteren og mannen, skal vi kose oss og bare feire at dette er sønnens dag, og at kanskje feire at det regner. Ikke vet jeg. Og jeg skal ikke ta bilder, og jeg skal ikke streame, og jeg skal ikke filme. Jeg skal bare kose meg med pizzaen. Det er helt utrolig hvordan vi driver og skal ta bilder av maten vår til og med. Ja, neida, det var noen tanker på en søndag. Jeg håper du har det bra. Jeg håper du har det bra der hvor du er. Og så skal jeg streame på onsdag. Og kanskje har noe mer vettugt å si. Ikke vet jeg. Hvis det er noe du har lyst til jeg skal ta opp, så send meg gjerne en melding. Jeg tar ikke sånne ting som handler om livsstil, og jeg tar ikke sånne ting som handler om dype teologiske utlegninger av ditten og datten. Det kan vi ta på andre ting. Jeg tar ikke... Jeg skal prøve å holde meg unna ting som er alt for kontroversielle. De kan vi ta på et annet tidspunkt. Men husk en ting. At du er høyt elsket av Gud. Og om du ikke husker noe annet jeg har sagt her, sånn når jeg har drivet og bablet i vei, husk det, at det jeg sier til deg er det at du er høyt elsket av himmelens Herre, av Jesus Kristus. Helt betingelsesløst. Så snakkes vi, så får jeg trykke på fullfør, og så ses vi i neste sving. Ha det!